Gjøraholmen er den nest nederste zonen i Altaelva. Zonen er 9,5 kilometer lang og strekker seg fra Åkergjæret til og med Øvre Detsika. I Åkergjæret har elva gjort sine største inngrep på naturen langs elvebredden i moderne tid. Store mengder sand har blitt gravd ut og flyttet nedover i elveløpet. Kvitstein er et kjent landemerke før Jøra. Eibyelva, som også er lakseførende, munner ut i Altaelva, ca. 14 km fra sjøen. Denne sideelva tilhører ikke Alta-Kautokeino-vassdraget og har egne fiskekort. Det er ikke tillatt å fiske ved munningen av Eibyelva. Shortsplassen er en av de beste fiskeplassene i denne zonen, og fiskekortet i Langstilla er nå et av de mest populære i hele elva, på grunn av de gode fangstene og lett tilgjengelighet. Midt i zonen så finner vi Stengelsen gård. Den eies og drives av Ali. Gården brukes som utgangspunkt for stakerne, og leier stort sett kun ut til utenlandske fiskere. Når vi kommer til Gjøraholmen-zonen er vi på vei ut av Alta by, og naturen blir straks mer frodig med store skogsområder. Også fiskeplassene er mer ettertraktet enn de som er i Reipas-zonen. Øvre Stengelsen brukes som utfartssted for elvebåteiere og som campingplass i frifiskeperioden fra 1. juni til sankthans. Fiskekortene i Gjøraholmen-zonen er Jorra, Langstilla, Nedre Stengelsen, Øvre Stengelsen, Sorrisniva og Detsika. Øvre Sorrisniva er et av de mest brukte utfartsstedene i Gjøraholmen-zonen. Her finner vi også den kjente turistdestinasjonen Sorrisniva, som blant annet driver med elvebåtsafari og ishotell. Sorrisniva er også det øverste stedet langs Altaelva som har boligbebyggelse tett til elvebredden. Detsika er en av zonens lengste fiskeplasser, og deles i øvre og nedre del. I dette området er man også avhengig av elvebåt for å komme til fiskeplasser. Et kjent landemerke er Gjøraholmesetra i skillet mellom øvre og nedre Detsika. Zonen ender i øvre Detsika, ca. 20 km fra Alta bru.